Men betyr det at det... Men det er ikke så mye vi kan gjøre likevel, er det det du sier? Ja, jeg tror kanskje det, men jeg gikk langt opp og videre i forhold til det spurt om, for det, poenget mitt, hovedpoenget mitt er det at det er mange enkeltpersoner som får voldsomt tunge belastninger, fordi at i ettertid så ser vi at andre handlinger hadde gitt et annet resultat. Men... Og da skal jeg spørre om to enkeltpersoner, det var de to første politifolkene som kom til Utøya, og de var bevepnet, de begynte å dirigere trafikk framfor å stoppe denne desperadoen ut på Utøya. Hvorfor kan vi ikke, hvorfor vet vi ikke navnet og nummeret og fått forklaringen til de to? Får de bedre beskyttelse enn politikerne? Ja, og det er jo et åpenbart dilemma akkurat de to personene. Det er klart det må være veldig tungt å leve med det i ettertid. Jeg vet ikke om vi trenger det, jeg bare stiller spørsmålet. Ja. Men ja. Så bare en liten replikk på det. Jeg har snakket med begge de to som en del av det arbeidet som jeg har gjort. Og jeg synes de på ikke på samme måte, men et stykke på vei havner i samme kategori som Eskil Pedersen. De gjorde som de fikk beskjed om. Eskil Pedersen gjorde som han fikk beskjed om fra politiet. De gjorde som de fikk beskjed om fra han som var fungerende aksjonsleder. De observerte og formidlet informasjon videre. Det var den vurderingen og den opptenden de hadde. Det er ikke helt riktig at de bare dirigerte trafikk, for de delte seg. Det var litt utfordringen fordi at sambandssituasjonen gjorde at de mistet kontakten med hverandre også. Men det kan godt være at de hadde et selvstendig ansvar for GP1, som kommisjonen peker på at de burde ha gjort. Men dette er aldri enkelt. Jeg mener at det er viktig at vi, etter en sånn hendelse, at vi evner å gå utover personbevegelser og drive med systemkritisk journalistikk. Jeg mener det aller viktigste kjølvannet av sånn hendelse er det. Og jeg har opplevd i den journalistikken jeg har drevet, at jeg har fått tilbakemeldinger fra folk i politietaten om at vi i mediene er for snille. Og det er tankekors etter 20. juli-kommisjons knusende rapport, at politimester i høringsuttalelser sier at man ikke har forstått hvor alvorlig problemet med IKT-situasjonen i politiet egentlig er. Det egentlig er verre enn det kommisjonen setter fingeren på. Og der ligger det en utfordring for oss i mediene. Det er en god del redaksjoner som har begynt å vurdere, eller som har lagt ned 22. juli-gruppene sine. Jeg mener at det er alt for tidlig. Willock. Politiet er jo utrolig med å få de oppgaver. Feilen har vel vært at man har underprioritert den vanskelige oppgaven som, av den typen som man møtte på Utøya, og opprioritert det man kan kalle snillismepoliti og hjelpepoliti og de snille og elskverdige medarbeiderne. Og så har man jo åpenbart tolerert en organisasjonskultur her som har vært meget betenkelig. Jeg minner om en veldig interessant artikkel av Gudmund Hernes i Morgenbladet 24-30. August. Han minner om noe som jeg ble forbauset over at man ikke reagerte mot. 25. mars 2009 begikk 4000 politifolk bevisst ulovlighet ved å demonstrere i uniform utenfor Stortinget. Og vi opplevde et annet utslag av denne kulturen ved at man hadde gjennomført systematisk at det skulle være minst politifolk når det var mest behov for dem. Og ferie gikk foran svært meget annet. Dette er altså en konsekvens av politiske vanskeligheter gjennom lang tid. Jeg bare minner om at i sin tid, i Gerhardsen-regjeringens tid, Sovjet-regjeringens tid, ny rød-grønn regjering, skjønt den var vel bare rød den gangen. De kaller seg rød, selv om de ofte er noe helt annet. Så opphevet man dette her og gikk inn på at politiet skulle ha samme rettigheter og samme streikemulighet som en hvilket som helst annen yrkesgruppe, og det viser seg å ha fått uheldige konsekvenser. Så her er det nok behov for mer fasthet og en annen holdning enn man har sett hittil. For det er jo rett og slett fryktelig. Man reagerer ikke. 4000 politifolk reiser til Oslo uniform og demonstrerer stikk i strid med loven, og det skjer ingenting. Så det er altså ikke noe nytt og overraskende dette her, at man fikk den slappen. Men jeg gjentar, det er så kolossal forskjell på de ulike oppgavene. Og den svikten vi så her var jo at man hadde undervurdert denne, kan man si, den forsvarsmessige siden av saken. Bring for så vidt litt inn på spørsmålet om hvilke krefter har vi til forsvar mot terrorisme. Jeg bare nevner at det er et annet interessant tema. Hvorfor i all verden har vi to avskilte etater? Forsvar og politi. Vet du hva, jeg vil ikke ofte lurt deg ett poeng om gangen, for da kan vi liksom dvele ved poenget ditt. For jeg synes du hadde et godt poeng, skjønner du? Jeg lurer litt på, nemlig, er det sånn at den kritiske politijournalistikken har handlet om å ta en telefon til Arne Johannesen, som klager litt over ressursene?
Ja, men altså, Stavrum. Stavrum. Jeg må få si at offentlige etater klager over ressursene er altså selvfølgelig. For jeg gidder å tro at det behøver å bety at det er mangel på penger. Det er oftest mangel på noe helt annet. Det er i hvert fall, jeg tror det blir ganske klart for alle etterpå at Arne Johannesen ikke nødvendigvis bare kjemper for å få et bedre politi, men også for sine medlemmers interesser. Og jeg ble litt perpleks på spørsmålet i sted, for jeg synes ikke det er egentlig viktig hva de to personene, de to politimennene eller kvinner på Hønefoss het. For jeg tror at det samme kunne skjedd mange steder i Norge, og det er, på en måte et system, det er et systemfeil mer enn en individfeil, tror jeg. Det viktige der er jo ikke hvilke personer det er, men hvilke fullmakter eller hvordan politiet generelt tenker når det kommer i en sånn situasjon. Hvilket personligt ansvar føler de? Hvor stort utrymme har de for å ta egne initiativ? Det er liksom der kritikken skal ligge. Ok, nå var vi på litt sånn på politikritikken her. Helge, du skulle være som året. Ja, det blir springende dette her. Jeg er også helt enig at navnet på de politifolka på Hønefoss er ikke viktig i den store sammenheng. Og det er det generelle bildet som gjør kommisjonen avdekker som gjorde inntrykk. Og jeg er helt sikker på at alle som var på jobb 22. juli gjorde så godt de kunne. Så det er mer den gjennomgripende systemsvikten. Det er vel det som gjelder over hele linjen her, at alle gjorde så godt de kunne. Ja, ikke sant. Men når det gjelder politijournalistikken, så mener jeg det har vært gjort mye bra. Vi har vært for dårlige når det gjelder beredskapen, og vi har vært for dårlige selvfølgelig også når det gjelder å sette de... jeg skulle ønske at vi for mange år siden hadde satt rettspsykiaternes rolle på dagsordenen. Her har også norsk presse vært for aksepterende. Vi har godtatt for mye. Men når det gjelder politi, så har jeg i hvert fall på vegne av VG god samvittighet. Og vi har i årevis dokumentert hvordan politiet ikke er på jobb når forbrytelsene skjer. Mens i høyest bemanning tirsdag formiddag, viste nå siste undersøkelse. Så her er det fundamentale utfordringer hos politiet. Her er jeg helt enig med Ullok. Stormark, kort. Så i et velfungerende demokrati så er det viktig med både kritiske og pågående medier, men også en aggressiv og oppgående opposisjon. Og der har jeg lyst til å komme med lite stikk til Willock, og jeg er veldig nysgjerrig på hva han kommer til å svare på akkurat dette. Selv om det ikke skal være sånn, så lever jo på en måte mediene i et slags... en sameksistens med det som skjer i samfunnet ellers, og psykologien i en del redaksjoner er jo sånn at det som en sak får stor oppmerksomhet, så fungerer det som en motivator for å grave videre i en sak. Hvis ingen er interessert i det du driver med, så vil det fort bli at du legger saken til side og fortsetter på noe annet. Og Willock, mener du at opposisjonen, og spesielt ditt eget parti, som er litt redde for å få regjeringsmakt for tidlig, er pågående aggressive nok i den situasjonen som er nå? Ja, altså jeg skjønner godt at man ikke ønsker regjeringsmakten før man har mulighet for å gjennomføre sin politikk. Og en mindretalsregjering mot det som da vil opposisjonen vil få det uhyre vanskelig. Så jeg har ingen innvending mot at de gjør akkurat som de gjør nå, med sikte på å skape et solid grunnlag for en handlekraftig regjering. Jeg skal holde en lang valgtale nå. Ja. Nei, jeg kan ikke se at noen mer målrettet aggressivitet hadde tjent noen fornuftige hensikter i den foreliggende situasjonen. Og det er ikke noe... Er ikke det også et demokratisk dilemma? Hæ? Er ikke det også et dilemma, egentlig? At opposisjonen ikke er i stand til å... Det er et kontinuerlig dilemma, det er klart det. Men altså, hvis et utspill motvirker sin egen hensikt, så er det ikke alltid nødvendig å komme med det. Og det er altså en slags politisk-taktisk betraktning, men man må jo ha lov til å tenke slik også. For det er jobben deres, en, å vite hva de ønsker å gjøre, og to, opptre slik at det kan bli gjort. Og det er jo riktig at hvis man hadde sagt alt det som var å si 23. juli, så hadde muligheten for å gjennomføre det blitt svært små. Jeg har gitt Blattmann ordet, men du kan få... To setninger bare. To setninger. Jeg mener at politisk Stortinget har en viktig rolle å spille i å avsløre det dobbelt bokholderiet i forhold til hva som er de faktiske forhold og hva som har vært kommunisert om tilstanden på dette området. Og i så måte så er det ganske viktig hva slags linje Stortinget legger opp til i de neste månedene. Jo, men det er jeg helt enig i, men jeg kan ikke si at opposisjonen har underkommunisert fakta i denne saken, men det ligger jo i sakens natur at fakta må i betydelig grad komme dels i dokumenter fra det offentlige, fra kommisjoner og fra mediene. Og her vil jeg gjerne berømme mediene, for hele tiden efter 22. juli så har jo mediene i en litt stigende strøm gitt fakta
som oppositionen i Stortinget så har brakt videre. Men det er helt riktig, de arbeider med sikte på å få regjeringsmakt etter neste valg. Hadde vi hatt oppløsningsrett, så hadde det meget vært mye bedre. Nå skal Trond Blattmann få ordet. Det er litt spesielt å si og høre på diskusjonen rundt politiet, skråstrek, det vi snakket om Eskil i stad. Fordi at her sier man at jeg tror nok at alle som var på jobb 22. juli gjorde så godt de kunne. Det kan man godt si, men kommisjonen sier altså noe helt annet. Den sier noe helt annet. Det er litt sånn, jeg mener det er en vesensforskjell på ungdommer som er på øy og som ikke er trent for en aksjon, men så forventer at politiet faktisk er noe helt annet. Og det var ikke så lenge før 22. juli, så var det faktisk en terrorøvelse som handlet om en øvelse på ei øy. Det var faktisk ikke så veldig lenge før. Og så mener jeg at det ble gjort noen klassiske feil fra operasjonsledelsen, som du kanskje ikke kan laste noen enkeltpersoner for. Men å si at det er systemsvikt alene, det mener jeg er feil. For det er altså noen som har ansvar for å gjennomføre en politiaksjon, og det er operasjonsledelsen. Så sa vår svenske venn her, at han mente at noen skulle passe på bedre på leiren på Utøya når man avholdt politiske møter. Det er også interessant å se hva kommisjonen sier i forhold til vaktholdet og beredskapen på øya, for de sier at den var adekvat. Og igjen så er vi tilbake igjen til, skal vi forvente at ungdommer som holder en leir på øy, som av foreldre og alle omkring i samfunnet regner som den tryggeste plassen i verden å være, skal vi forvente at de har et massivt politiberedskap der ute i forhold til at noe kan skje? Jeg tror alle som sitter her inne er rimelig klar på at klima for å snakke om sikkerhets- og beredskapspolitikk i Norge har ligget rimelig flatt i mange år. På tross av Willoch sier, og på tross av hans voldsomme vilje til å skifte både det ene og det andre, så må han være enig om at det har ikke vært det tema som har stått høyest på dagsordenen i Norge, hverken fra opposisjonen eller fra posisjonspartiene. Det har vært nesten et ikke-tema. Så er det å oppleve fra andre land som har hatt tilsvarende aksjoner, så skjer det voldsomt mye når det har skjedd. Det samme opplevde de også i Sverige gjennom sine forferdelige hendelser som de har opplevd. Så har det skjedd ting i etterkant. Men jeg tror vi må erkjenne at ting må dessverre skje før det skjer noen endringer. Og det viser ofte historien. Men jeg har lyst til å si igjen, man kan ikke skylle på systemsvikt når det gjelder operasjonsledelse 22. juli. Da må man skylle på at systemene svikter fordi at enkeltpersoner i ledelsen gjør feil beslutninger. Ja, kan jeg få lov til å... Ja. Altså, for det første må jeg si at systemsvikt kan også bestå i at man velger de gale personer til lederrollen. Og det er jo betydelig grad det man har gjort tydeligvis. Og så må jeg si at noen gjorde så godt de kunne. Jeg har nesten lyst til å minne om Hambros berømte ord etter 9. april. De gjorde så godt de kunne. La det være deres unnskyldning, men det er jo også deres ansvar. De kunne ikke mer. Men hvorfor velger man folk som ikke kan mer? Det har noe med hele atmosfæren, avansementssystemer, interesse, organisasjon å gjøre. Her tror jeg noe av ansvaret ligger i at man har ikke vært klar nok på den oppgaven å sikre gode nok folk i den type oppdrag som man ble konfrontert med 22. juli. Og så må jeg si at du har ikke rett i at disse tingene ikke var oppe på forhånd. Man hadde heldigvis våknet til forståelse for at man kan da ikke ha et moderne politi som ikke kan rykke ut med helikopter på et øyeblikksvarsel. Og gang på gang hadde man sagt det, man hadde bestemt at det skulle være sånn, og så gjorde man det ikke. Så det er liksom ikke, det er ikke sant det du sier, og man hadde jo gang på gang forklart at du kan da ikke ha i vårt årtusen hele landets politiske ledelse samlet på et sted hvor du kan kjøre inn en bombebil og sprenge hele greia i luften. Gang på gang hadde man sagt, og så ble det ikke gjort. Så dette at det man ikke visste om på forhånd, det er jo rett og slett ikke riktig. Poenget var at man var klar over at noe måtte gjøre. Man vedtok at noe måtte gjøre, så fikk man ikke gjort det. Ja, nettopp. Og det er jo det totale administrative kaos som reiser vidtgående spørsmål om administrativ kompetanse som dere i mediene er nødt til å følge opp for at vi skal få et byråkrati som virker.